Har du noen gang følt at du lever i en stadig mer stående, rask og frakoblet verden? Som om det, midt i all informasjonen, mangler noe essensielt, noe stille, dypt og ekte? Norge, med sine rolige fjorder, snødekte fjell og en kultur basert på balanse og mening, bærer på refleksjoner som kan forandre måten du lever på. Og det er nettopp det vi skal dele med deg i dag. Denne videoen er en reise gjennom ordene og tankene til de største norske tenkende og filosofene, sitater som ikke bare er vakre fresher, men kompass for deg som ønsker å leve med mer hensikt, mot og nærvær. Vi skal utforske hver og en med ekte historier, praktiske eksempler og enkle øvelser du kan bruke i hverdagen din. For ekte visdom er ikke det man bare forstår, det er det som forandrer hvem du er. Tenk deg at du går gjennom en stille skog, kjenner den friske luften og merker at sinnet ditt sakte roer seg. Det er denne følelsen vi ønsker å gi deg her. Noeisk visdom roper ikke, den hvisker, og når du lytter, våkner noe i deg. Det spiller ingen rolle om du nettopp har begynt reisen din eller har gått en lang vei allerede. Det er alltid tid for å starte på nytt, mer bevisst denne gangen. På slutten av denne videoen vil du ikke være den samme personen. Du vil ha ekte verktøy for å endre rutinen din, tankene dine og til og med relasjonene dine. For når du endrer perspektivet ditt, endrer du livet ditt. Og alt starter med et valg, å leve med mer intensjon. Så abonner nå på kanalen og trykk på bjellen for å ikke gå glipp av noen del av denne serien. Og hvis noe treffer hjertet ditt underveis i videoen, del det gjerne med noen. Dette budskapet må nå flere som deg, klare for et liv med mer sjel. Livet kan bare forstås bakover, men må leves framover. Søren Kierkegaard. Det var en kald oktobermorgen i områdene rundt Lillehammer. Den grå høsthimmelen dekket tømmerhuset der Mikkel, en pensjonert historielærer, skrev på sine memoarer. Nylig pensjonert, følte han seg fortapt. Han hadde brukt hele livet på å undervise om fortiden, men hadde aldri stoppet opp for å forstå sin egen. Det var da han fant Kierkegaards tanke i en gammel støvete bok. Da han leste den, våknet noe inni ham. For første gang forsto han. Han hadde levd i fart, prøvd å forutsi framtiden, rette opp nåtiden, unngå feil, men hadde aldri latt fortiden lære ham noe. Den morgenen gjorde Mikkel noe uvanlig. Han satte seg ned med en kopp kaffe og begynte å omskrive sin egen historie, ikke for å dømme den, men for å forstå den. Hvordan bruke denne refleksjonen i det virkelige liv? Trinn 1 i retrospektivt dagbok. Ta en notatbok og skriv ned. Hvilken beslutning fra fortiden bærer jeg fortsatt som en feil? Hva lærte jeg av den? Hvilken visdom kan jeg bruke i dag basert på den? Fortiden er ikke et fengsel. Det er et bibliotek. Det er opp til deg å åpne de riktige bøkene. Den største prestasjonen er ikke å aldri falle, men å reise seg hver gang man faller. Henrik Ibsen. Henrik Ibsen, kjent som far til moderne teater, kjente godt til sjelens fallgruver. Hans sitat gjelder på scener og hjerter i Norge som en påminnelse. Styrken ligger ikke i å unngå å falle, men i å reise seg med mer bevissthet. Klara, en gründer fra Bergen, mistet sin lille bedrift under pandemien. Hun følte seg ydmyket og skamfull, og tenkte på å gi opp alt. Men det var i en skoleteaterforestilling der hennes 9 år gamle sønn resiterte Ibsens sitat at noe forandret seg. Hun gråt som hun ikke hadde gjort på år. For der, gjennom munnen på et barn, var en påminnelse om at fiasko ikke er slutten. Det er en del av overvinnelsesreisen. Hvordan bruke denne refleksjonen i praksis? Trinn 2 inventar over fall. List opp 3 øyeblikk hvor du har feilet eller falt. Skriv ved siden av, hva lærte jeg av hver enkelt? Hvilke egenskaper vokste fram i meg på grunn av det? Du er ikke ødelagt. Du er under konstruksjon. Det er ikke nok å vite, man må også handle. Arne Næss. Arne Næss var en av Norges mest innflytelsesrike filosofer, grunnlegger av dyp økologi og forkjemper for et enkelt og etisk liv. For ham er kunnskap uten handling som et kompass som aldri peker nordover.
Kristoffer, en ung klimaforkjemper fra Trondheim, brukte mye tid på motiverende innhold, podcaster, bøker, videoer, men kom aldri i gang. En dag, da han besøkte et museum dedisert til Arne Næss, leste han denne setningen inngravert i stein. Det er ikke nok å vite, man må også handle. Den ettermiddagen sluttet han å konsumere, og begynte å bygge. Han laget en kanal om bærekraftige endringer og dokumenterte sin virkelige reise, med feil og suksess. Hvordan bruke denne refleksjonen i dag? Trinn 3 fra å vite til å gjøre. Ta et innsikt du har fått de siste dagene. Hvilken praktisk handling krever det av deg? Hva er det minste steget du kan ta akkurat nå? Del med noen hva du skal gjøre. Handling styrkes når det finnes et vitne. Det handler ikke om å finne seg selv, men å skape seg selv. Peter Wessel Zapffe. Zapffe, en norsk filosof kjent for sin eksistensielle tankegang, mente at mennesket ikke er ferdig utviklet ved fødsel, det må bygges. Og denne byggingen krever mot, tilstedeværelse og intensjon. Siri, en musiker fra Oslo, trodde alltid at kunsten hennes ville komme når hun virkelig fant seg selv. Hun ventet på musa, ventet på inspirasjon, ventet på å bli den ekte Siri. Men da hun studerte Zapffe, forstod hun at ventingen var en felle. Hun trengte ikke å finne noe. Hun måtte begynne å forme hvem hun ønsket å være. Hvordan bruke dette i din reise? Trinn 4 skisse av deg selv. Skriv ned 3 egenskaper du ønsker å utvikle. Skriv så. Hva gjør en person med disse egenskapene hver dag? Velg en av disse vanene og begynn i morgen. Du oppdager deg ikke i speilet. Du avslører deg i dine handlinger. Glede kommer ikke av å eie mye, men av å verdsette det lille. Knut Hamsun. I en liten hytte i Nordlandfjellene skrev nobelprisvinner Knut Hamsun om enkelhet, stillhet og natur. Hans sitat er fortsatt tatovert, gjentatt og levd av tusenvis av nordmenn som tror at rikdom handler om å oppleve, ikke å samle. Anne, en sliten sykepleier fra Oslo, reiste alene til Lofoten. Der, sittende foran det kalde havet med en kopp te, skrev hun i dagboken sin. I dag innså jeg at jeg ikke trenger noe annet enn dette. Jeg er i live. Jeg er her. Og det er alt. Hvordan bringe denne enkelheten inn i ditt liv? Trinn 5 er ritualet for essensiell takknemlighet. Når du våkner, legg merke til 3 små ting du setter pris på. Ikke tenk på å ha, tenk på å føle. Skriv, i dag er dette nok for meg. Fred finnes ikke i mer. Den finnes i å anerkjenne at det lille allerede er alt. Frihet er ikke å gjøre det man vil, men å ville det man gjør. Arne Næss. I en verden der frihet ofte betyr uendelige valg, minner Arne Næss oss på at sånn frihet ligger i samsvar mellom handling og mening. På toppen av et fjell i Auland bor Ingrid, en ung kvinne som forlot en jobb i næringslivet for å bli turleder. Mange mente hun hadde mistet forstanden. Ikke hun. En morgen da hun gikk ned fjellet, sa hun til en fransk turist. Jeg er fri, ikke fordi jeg gjør hva jeg vil, men fordi jeg har valgt å elske det jeg gjør hver dag. Hvordan kan du bruke dette i din hverdag? Trinn 6, daglig justering. Velg en aktivitet du ofte gjør. Spør deg selv, gjør jeg dette fordi jeg vil, eller fordi jeg er vant til det? Tenk, hvis dette var min eneste oppgave i dag, ville det gitt meg stolthet eller byrde. Full frihet vokser når ditt ytre valg speiler dine indre verdier. Ingen blir lykkelig ved å jage lykken. Peter Wessel Zapffe. Besettelsen etter lykke har blitt en moderne felle. Zapffe, med sin eksistensielle innsikt, påpekte paradokset. Jo mer vi søker lykke som et mål, desto mer glipper den. Espen, en ung filosofistudent, levde omgitt av selvhjelpsbøker, teknikker og motiverende videoer. Men han følte seg aldri god nok. Inntil en lærer sa, slutt å jakte på lykken som et mål. Begynn å leve som om du ikke forventer den. Den dagen slo han av mobilen. Gikk en tur. Smilte for seg selv, uten grunn.
For første gang på måneder. Hvordan sette dette ut i praksis? Trinn 7 peisen i jakten. Velg en dag i uken til å leve uten mål om lykke. Bare observer, følg, lev. På slutten av dagen, skriv ned. Hva fikk meg til å smile uten anstrengelse i dag? Lykke er ikke et sted. Det er en tilstand som vokser frem når du slutter å jakte på den. Den største feilen vi kan gjøre er å ikke være oss selv. Henrik Ibsen. Ibsen, i sine teaterstykker, avslørte sosiale masker som få andre. Han visste at prisen for aksept ofte er fornektelse av seg selv. Kea, en visuell kunstner fra Stavanger, prøvde å behage gallerier, følge trender og kopiere stiler. Men kunsten hennes stagnerte. Inntil hun på et teaterkurs hørte denne setningen av Ibsen. Da skjønte hun, ekte kunst fødes av mot til å være seg selv. Hun rev opp alle skissene, begynte på nytt, og solgte sitt første verk stille, uten algoritmer, uten applaus. Hvordan leve dette i hverdagen? Trinn 8 autentisitetsdagbok. Ved hver beslutning, stor eller liten, spør, kommer dette fra meg eller fra hva andre forventer? En gang i uken, gjør noe som virkelig representerer deg, selv om ingen forstår det. Verden verdsetter de som tør å være seg selv. Alt som er stort i verden ble gjort av noen som turte å begynne. Ukjent, populær i skandinaviske bøker. Den norske kulden gjør begynnelsen vanskelig. Derfor er det å starte noe i seg selv en heroisk handling. I et samfunn hvor utholdenhet er mer verdsatt enn intensitet, blir dette et kraftfullt påminnelse. Magnus fra Tromsø sa i 10 år at han en dag skulle skrive en bok. Han begynte først da en venn sa, du trenger ikke skrive en bok i dag. Du trenger bare åpne dokumentet. Første dag skrev han 84 ord. På den 10. 3500. Ved årets slutt sto boken hans i hyllene i Oslo. Hvordan anvende dette? Trinn 9 10 minutters forpliktelse. Velg noe du har utsatt lenge. Sett av 10 minutter i dag bare for å begynne. Ikke tenk på å fullføre, bare ta det første steget. Universet beveger seg i favør av dem som handler, selv med små skritt. Stillhet er ikke tomhet. Det er rom for noe ekte. Populær norsk filosofi. I en kultur som verdsetter stillhet som en dyd, er dette utsagnet som en hvisking med kraft. I Norge er lange peiser i samtaler ikke uvanlig. De blir respektert, for stillheten forstyrrer ikke, den rommer. Martha, en norsk terapeut, sier at de største gjennombruddene med pasientene hennes skjer i stillheten. Når ordene tar slutt, og noe nytt får komme frem fra innsiden. Hvordan praktisere denne filosofien i hverdagen? Trinn 10 er ritualet med bevisst stillhet. Sett av 5 minutter hver dag til å ikke snakke, ikke høre, ikke se. Bare vær. Pust. Observer hva som dukker opp. Skriv deretter ned. Hva avslørte stillheten min i dag? I en steende verden er stillhet et sjeldent og avslørende språk. Vi har lært at de norske leksjonene ikke roper til oss. De hvisker dype sannheter. Frihet er å ville det man gjør. Lykken skal ikke jages, den skal tillates. Mot begynner med autentisitet. Det første steget er viktigere enn den perfekte planen. Stillhet er en ordløs mester. Du trenger ikke en revolusjon for å forandre livet ditt. Bare mot til å begynne, med intensjon, tilstedeværelse og sannhet. Vi fortsetter vår feil gjennom de indre landskapene, ledet av tanker som motstår tidens tann. I denne delen utforsker vi hvordan enkelhet kan være en styrke, og hvordan det å vende blikket innover er den sanne veien til å finne seg selv. Den som ikke har fred i seg selv, vil ikke finne den utenfor seg selv. Peter Wessel Zapffe. Zapffe, med sitt dype syn på menneskets eksistens, advarte, vi leter etter det som mangler inni oss, ute. Og det er en sjelens grunnleggende feil. I Geirangerfjorden bor Olav, en stille båtfører som, etter en smertefull skilsmisse, tilbrakte 1 år i total tilbaketrekning. Vennene hans sa han burde komme seg mer ut.
Men Olav valgte i stedet å gå rundt fjorden og lytte til lyden av vannet. En dag skrev han: «Jeg trengte ikke å gå ut. Jeg trengte å gå inn. Og der fant jeg meg selv igjen.» Hvordan anvende denne visdommen? Trinn 11, det daglige indre diptyket. Velg 10 minutter på slutten av dagen. Vær i stillhet, uten stimuli, bare kjenn pusten din. Skriv deretter: «Hva følte jeg i dag som ennå ikke har blitt hørt inni meg?» Freden er ikke der det går. Den er der det tillater deg å være med deg selv. Mennesket blir rikt av det kan leve uten. Arne Næss. Minimalisme er en levende filosofi i Norge, og ikke uten grunn. Næss visste at sann overflod oppstår når vi er i stand til å gi slipp på det overflødige. Kristin, en arkitekt fra Oslo, bestemte seg for å leve et år med bare 100 eiendeler. I begynnelsen følte hun seg begrenset, senere lettere. Til slutt skrev hun: «Og hjemmet mitt ble mindre, men sjelen min ble større.» Hun begynte å verdsette ikke det hun eide, men det hun følte. Hvordan anvende dette i virkeligheten? Trinn 12, den essensielle opprydningen. Velg et område i livet ditt: hjem, klesskap, kalender, relasjoner. Fjern det som kun er der av vane eller plikt. Observer: har det som blir igjen vei, eller bare volum? Jo mer du slipper taket i, jo mer plass gir du for det som virkelig betyr noe. Vi ser ikke tingene som de er. Vi ser dem som vi er. Vanlig uttrykk i norsk terapi og filosofiske samtaler. Linsen du ser veien gjennom, er formet av din historie, dine frykter og dine overbevisninger. Å endre din oppfatning er å endre din virkelighet. Elisabeth, en psykolog i Trondheim, hadde en pasient som sa: «Veien er grusom.» Gjennom terapien innså han at han projiserte sin voldelige barndom på alt rundt seg. Da han begynte å lege sine sår, forandret verden seg for ham. Hvordan bruke dette? Trinn 13, perspektivskifte. Når du står overfor et problem, spør deg selv: ser jeg det som det faktisk er, eller slik min fortid lærte meg å se det? Skriv situasjonen på nytt med medfølelse, ikke dom. Når du forandrer deg på innsiden, forandrer verden seg foran øynene dine. Det viktigste i livet er ikke å vinne, men å forstå. Inspirert av skandinaviske utdanningsverdier. I et samfunn der resultater ofte teller mer enn prosessen, er denne refleksjonen en stille revolusjon. I Norge er utdanning fokusert på innsikt, ikke konkurranse. Eirik, en ung skateboarder fra Bergen, tapte en konkurranse og låste seg inne på rommet sitt. Bestefar sa bare: «Og i dag mistet du trofeet. Men du vant et spørsmål. Hvorfor gjorde det så vondt?» Det spørsmålet ble hans indre kompass i årevis. Og smerten, en dør til selvinnsikt. Hvordan anvende dette nå? Trinn 14 er læringen bak nederlaget. Etter hver skuffelse, skriv: «Hva burde jeg lære av dette?» Del det med noen du stoler på. Å sette ord på det er å integrere. Å forstå seg selv er å vinne livets spill, uten å trenge trofeer. Når du tør å være deg selv, gir du andre tillatelse til å gjøre det samme. Anonym, populær i norske terapigrupper. Ekthet er smittsomt. I en verden styrt av sosiale masker, er det å være ekte en handling av generøsitet. Tiril, en ikke-binær ung person fra Oslo, sluttet å skjule hvem hen var. Hen publiserte en ærlig tekst på sosiale medier og mottok hundrevis av meldinger fra mennesker som også ønsket å ta av sine masker, men ikke visste hvordan. «Du ga meg mot bare ved å være sann», skrev en av dem. Hvordan leve denne sannheten? Trinn 15, skånsom åpenhet. Del noe ekte om deg selv med noen i dag. Ikke for å bli akseptert, men for å bli fri. Når du viser deg selv, gir du mot til andre, så de også kan blomstre. Hva har vi lært av disse noiriske refleksjonene? Fred begynner på innsiden. Rikdom ligger i å leve med mindre. Verden er et speil, ikke en dom. Å forstå er mer verdifullt enn å vinne. Å være den du er frigjør både deg og andre.
Du trenger ikke å endre alt. Du trenger bare å endre blikket. Og resten forandrer seg med tid og mot. Når vi fortsetter vår feil langs de stille stiene i norsk tankegang, oppdager vi en sannhet som virker enkel, men er dyp. Livet måles ikke i store bragder, men i små, daglige valg. Neste 5 nye sitater som lyser opp din indre reise med virkelige eksempler og praktiske øvelser. Tid er det mest verdifulle vi har, og likevel det vi sløser mest med. Inspirert av Jens Bjørneboes verker. Jens Bjørneboe, norsk forfatter og samfunnskritiker, advarte mot hvordan vi lever bedøvet av hastverk og sløser våre dager på meningsløs distraksjon. Fredrik, en fotograf i Oslo, innså at han brukte over 4 timer daglig på sosiale medier. Han slettet appene for 1 uke. Den første dagen kjente han abstinenser. Den 7. hadde han gått tur, sett solnedgangen og fullført en glemt bok. Han sa, «Jeg manglet ikke tid. Jeg hadde for mye flukt.» Hvordan anvende dette i praksis? Trinn 16, tidssporing. I 3 dager, noter hvordan du bruker hver time av dagen. Til slutt, marker, hva gir næring? Hva bedøver bare? Reduser det som tapper deg. Beskytt det som utvider deg. Hvis tid er liv, er å kaste bort tid og det sakte. Det finnes skjønnhet i det ufullkomne. Inspirert av skandinavisk design og wabi-sabi-filosofi. Norsk estetikk omfavner ufullkommenhet med naturlighet. Rustikt treverk, tekstiler med struktur, gjenstander med historie, alt bærer skjønnhet nettopp fordi det er ekte, ikke ideelt. Astrid, en keramiker fra Lillehammer, forteller at de mest solgte gjenstandene hennes er de med lette sprekker og skjeve former. Hun skriver på hver av dem, ikke perfekt, men ekte. Hvordan anvende dette synet i ditt liv? Trinn 17, hyll det uperfekte. Velg noe du pleier å anse som en feil ved deg selv eller ditt arbeid. Skriv en ny fortelling. Hvordan gjør dette meg unik? Del det med noen. Ektehet inspirerer mer enn perfeksjon. Det som er menneskelig, vil aldri være perfekt. Og nettopp det gjør det vakkert. Du trenger ikke gjøre store ting, bare små ting med et stort hjerte. Populært sitat i norske skoler og lokalsamfunn. I Norge er ideen om sosialt ansvar dypt forankret i hverdagen. Det handler ikke om å forandre hele verden, men å ta vare på det som er rett foran deg. Kasper, en tenåring fra Narvik, begynte å plukke søppel i parken hver lørdag alene. Etter et år var de 14 personer. Han sa, «Jeg ville bare ha et sted å gå barbent. Nå vil alle det.» Hvordan gjøre dette selv? Trinn 18, dagens mikrohandling. Velg en liten handling per dag som forbedrer miljøet eller livet til noen. Det kan være en hyggelig melding, en hjelpende hånd, et takk. Gjør det med tilstedeværelse og varme. Det forandrer mer enn du tror. Veien endres ikke av en revolusjon. Den endres av kontinuitet og nærvær. Lykke er ikke å ha alt. Det er å sette pris på det du har. Vanlig filosofi i norske, slow living, samfunn. I en landsby i nærheten av Trondheim bor Eline, en 87 år gammel dame. Da noen spurte om hun var lykkelig, svarte hun med et smil. Jeg har kaffe, ullsukker og en katt. Hva mer trenger man? Denne frasen ble senere til et veggskilt på den lokale kaféen. Hvordan leve etter dette i hverdagen? Trinn 19, øv på tilstedeværende takknemlighet. Når du våkner, skriv ned 3 små ting du setter pris på. Når du legger deg, gjenkjenn et godt øyeblikk fra dagen uansett hvor lite det var. Gjør dette i 7 dager og observer hvordan perspektivet ditt endrer seg. Å sette pris på det en har, er å aktivere ekte tilfredshet. Og tilfredshet er frøet til sann lykke. Når det går sakte, ser du mer. Norsk ordtak. I en verden av hastverk, dyrker nordmenn kunsten å gå sakte, bokstavelig talt. Å gå i stillhet, uten hodetelefoner, og legge merke til naturens detaljer er et kulturelt ritual. Sverre, en 42 år gammel ingeniør,
led av angst og utmattelse. Terapeuten hans ba ham gå rolig, uten mål, i 20 minutter daglig. 3 måneder senere sa han: For første gang på flere år hørte jeg fuglene. Og meg selv. Hvordan praktisere denne filosofien? Trinn 20, den bevisste vandringen. Velg en kort rute. Legg bort telefonen. Gå sakte og pust dypt. Legg merke til farger, lyder, teksturer. Skriv etterpå: hva så er i dag som jeg aldri har lagt merke til før? Livet avslører sine hemmeligheter for dem som tør å senke tempoet. I denne delen av reisen vår lærte vi at tid er mer verdifullt enn noen valuta. Skjønnhet finnes i ærlige ufullkommenheter. Små handlinger kan forandre verden. Like bor i det enkle. Å se krever nærvær, og nærvær krever ro. Kanskje du ikke trenger å endre hele livet ditt. Du trenger bare å endre tempoet. Og fokuset. Vi avslutter denne reisen med de siste sitatene som avslører den stille, utholdende og dypt menneskelige ånden i Norge. Her forstår vi at ekte inspirasjon ikke roper, den hvisker. Og at livet ikke trenger å være perfekt for å være meningsfullt. Den som planter et tre, vet at han kanskje aldri vil sitte i skyggen av det. Norsk ordtak. Dette uttrykket avslører en eldgammel visdom. Verdien av det vi gjør i dag, er kanskje ikke for oss, men for dem som kommer etter. Martin, en frivillig miljøarbeider fra Stavanger, har brukt 12 år på å reskoglegge forlatte fjellsider. Da noen spurte hvorfor han engasjerte seg så mye, svarte han: Det er for mine barnebarn. Jeg vil at de skal puste ren luft uten å vite navnet mitt. Hvordan bruke dette i hverdagen? Trinn 21, det usynlige arvetreet. Skriv ned 3 handlinger du kan gjøre i dag, med tanke på en fremtid du kanskje aldri selv vil oppleve. Plant, ta vare på, lær bort, bevar. Hver slik handling former veien selv uten applaus. Ekte arv handler ikke om hva du får. Det handler om hva du velger å etterlate deg. Stillhet er ikke tomhet. Det er rom for alt. Sitat av Thomas Espedal. Thomas Espedal, en kontemplativ norsk forfatter, skrev at stillhet er bakteppet der sjelen kan uttrykke seg. I et samfunn fullt av støv har stillhet blitt en form for motstand. Hanna, en 29 år gammel fiolinist, sa at peisene er musikkens sjel. Uten stillhet ville tonene bare vært stø. Hvordan dyrke indre stillhet? Trinn 22, de 3 hellige minuttene. Før du legger deg, sitt i fullstendig stillhet i 3 minutter. Ingen mobil, ingen sterkt lys, ingen stemmer. Observer hva som dukker opp. Ikke døm, bare ta imot. Stillhet er ikke fravær av lyd. Det er nærvær av sjel. Det er aldri for sent å begynne på nytt. Utbredt norsk ordtak. Å begynne på nytt er et dypt forankret tema i det noeiske tankesettet. I Norge er det vanlig å møte mennesker som endrer livet sitt ved 40, 50 eller 70 år. For her blir alder ikke sett på som slutten, men som en samling av visdom. Solveig, en 67 år gammel kvinne, jobbet som sykepleier i 30 år. Da hun pensjonerte seg, skrev hun sin første diktsamling. Hun ble premiert samme år. Det er aldri for sent å bli den barnet i deg ønsket å være, sa hun under prisutdelingen. Hvordan bruke dette i praksis? Trinn 23 er listen over mulige nye begynnelser. Skriv ned 3 ting du har forlatt fordi du trodde det var for sent. Velg en og ta et steg i dag. Gjør et søk. Ha en samtale. Ta en handling. Livet begynner der frykten slutter. Tid er ikke en hindring. Det er scenen der du kan blomstre igjen. Noen ganger må man gå seg vill for å finne seg selv igjen. Uttrykk ofte brukt i norske terapier. Knut, en ensom vandrer som reiste gjennom hele Norge etter et emosjonelt sammenbrudd, fortalte at de første dagene var rene fortvilelse. Men så begynte han å høre noe han aldri hadde hørt før, sin egen indre stemme. Jeg mistet en versjon av meg selv som jeg prøvde å opprettholde, og fant hvem jeg virkelig er. Hvordan bruke dette i ditt liv?
Trinn 24 aksepter kaos som en del av veien. Når alt virker forvirrende, slutt å kjempe mot det. Spør deg selv, hva prøver å komme frem av denne forvirringen? Skriv uten filter, hvem er jeg nå, uten ytre press? Å gå seg vill er ikke slutten. Det er starten på den mest ærlige reisen, tilbake til seg selv. Det er ikke fjellet vi bestiger, men oss selv. Refleksjon av norske oppdagelsesreisende som Roald Amundsen. Dette er et av de mest siterte utsagnene i norske ekspedisjoner. Seien har aldri egentlig vært toppen, men den indre reisen. Roald Amundsen, den første mannen til Sydpolen, skrev: Kulden, vinden, avstanden, det var ikke de største hindringene. Det var frykten inni meg. Hvordan bruke dette i dag? Trinn 25, din egen fjelltopp. Skriv ned, hvilket fjell prøver jeg å bestige akkurat nå? Skriv så, hvilken del av meg må jeg overvinne først? Frykt, tvil, utsettelse, skyld. Fokuser på det indre. Det ytre vil komme naturlig. Det er ikke verden som må forandres. Det er du som må krysse deg selv. Avsluttende konklusjon, den stille ekkoen av norsk visdom. Med disse sitatene og anvendelsene ser vi at arven ligger i de usynlige frøene vi planter. Stillhet helbreder. Å begynne på nytt krever mot. Å gå seg vill er en del av veien. Det største fjellet er det som finnes inni oss. Norsk livsfilosofi viser at man ikke trenger støv for å inspirere, man trenger nærvær. Og du er allerede på vei. Hvis dette innholdet berørte din sjel, abonner nå på kanalen. Aktiver bjellen, det kommer mye mer visdom. Klikk på kortene på skjermen for å se flere videoer om minimalisme, selvinnsikt, skandinavisk filosofi og et enkelt liv med mening. Husk, livet er kort, men fullt av mening når det leves med mot, sannhet og bevissthet. Vi ses i neste video. Takk for at du er her.